Verdenscuphelgen ruller videre med 10 og 15 kilometer her på søndag. Og nå Therese Johaug endelig tilbake på startstreken. De fleste konkurrenter, eksperter, ja egentlig alle, spår fullstendig knockout fra Johaug. Men det spesielt en svensk kvinne å se opp for, Charlotte Kalla. Det mange nordmenn som lurer på hvordan hun står nå. Vi har sett noen klipp av denne superkroppen hennes og så videre. Hva vet du om formen til Kalla? Ja, vi vet att hon har en superkropp och den har hon byggt i många år, både muskulärt och uthållighetsmässigt. Jag tror det var väldigt bra att Lott fick så pass mycket stryk av Therese Johaug som hon fick i somras på rullskidtävlingen i Norge. Det har gjort att hon har lagt ner väldigt mycket omsorg och kraft på hela höstens träning, för att hon är rädd, lite orolig för att det ska vara för stort avstånd dem emellan. Jag tror att Therese Johaug kommit tillbaka starkare än någonsin. Hon har varit med om personliga tragedier och en tuff avstängning och har liksom verkligen grävt djupt i sig själv mentalt. Det plus de här två åren med träning gör att hon förmodligen kommer krossa resten av motståndet imorgon. Ja, det är bara att finna sig gott i rätt i godstolen och få med sig akkurat detta. Selv om Petter Northug ikke er her, men på Gålå og går i Norges Cup, så klarer han allikevel å fyre opp svenskene. Nei. Men du må få lov til å svare Petter Northug, fordi han har fått med seg hva dere svenskene sa i går. Det ser tungt ut for Petter. Så lenge han får stryk av åker fra Andorra, da tror jeg han er rett langt ifrån verdenscupen. Ja, han får sikte inn seg på å bli Andorras beste skidåker i vinter, kanskje. Og nå svarer han at han syns synd på deg, og at dere ser ut som en gjeng klovner fra solsiden. Hva tenker du da? Jeg hørte noe om at han ble två i dag, og jeg er glad for Petters skull at han kommer i gang, og at han kan være i topp hjemme i Norge. Men nummer to i et Norges Cup, er det noe du frykter hvis han skulle komme tilbake hit? Nei, ikke det minste. Dere har jo vært hakket på hverandre ganske ofte. Hva gjør det med deg når han kaller deg for Balle Halfarsson på Instagram og andre stikk? Nei, just nu gjør jeg ingenting. Jeg kjenner det. Nei, som situasjonen er just nu, så kjennes det som at du sparker på noen som ligger ned. Det tykker jeg bare tasket. Ingvild Flygstad Østberg, hun røk ut av kvartfinalen her på lørdag og ga skylden til svenske Hanna Falk etter en episode rett før mål inne på stadion her. Og da var den ellers så sindige opplendingen rasende. Var det en med gul og blå drakt som kom litt sånn ureglementert over skia mi inn i siste bakken? Da ble jeg litt forbanna og mistet litt fart av det, for å være helt ærlig. Nei, jeg ble jo irritert da. Du blir så forbanna når det ikke går sånn som du håper. Det koker litt, ja. Kanskje du kan koke et døgn til, så kan du bruke noe positivt i morgen? Ja, jeg satser på det. Jeg satser på å få ut det der, holdt jeg på å si, før det bobler helt over, så satser på å gjøre det i morgen. Johannes Søsflot Klæbo har også sett bedre dager i skisporet. Han tittet seg til feil vei inne på stadion her. Da smatt Bolsjunov forbi og tok sprintseieren. Og nå får Johannes Søsflot Klæbo gjennomgå av lagkompisene. Ja. En liten lærepenge på unge Johannes der. Klassisk juniorfeil han gjør det. Han trengte nok en sånn nesetur. Han liker å være litt cocky. Tenker du liksom på at folk sitter hjemme og ser på det her og kanskje ler av det og er litt sånn småfløyt? Ja, typ flest av de som sitter hjemme i stuen er oppgitt og flirer og tenker at jeg burde holdt med noe annet. Så det er klart det er kjipt å gjøre den tabben der, og den skulle ha vært gjort for mange år siden på Norges Cup på junior. Men nå har vi gjort den her, og det er vel bare ikke noe annet siden at det er fløyt. Jeg tror ikke jeg skal ta den på det i kveld, men er det viktig at den får høre litt sånn at den skjerper seg neste gang i hvert fall.